Weekenden og Superligaen ligger bag os for en stund, og pokalturneringen venter FC Nordsjælland i den første semifinale onsdag aften i Parken. Hvordan skal I gribe den opgave? Vi må prøve å komme, få flowen, mer flow i vår offensive spill. Det er der det halte, særlig de to hjemmekampene. Jeg synes at i utebanekampene har vi hatt gode perioder og gjort akseptable innsatser, men det er i de to hjemmekampene vi har gått i stå. Vi må finne tilbake flowen, og det er nemmere sagt enn gjort, men jeg tror i hvert fall at du får se noen mindre tekniske feil enn det vi så i går, for det tror jeg var rekord for noen spillere i negativ forstand, så vi må fokusere på å være positive, fokusere på det å tørre å spille og på en måte få fart i bollen igjen. I forhold til hvordan du vil blande kortene med holdet, så er det jo også en periode med mange kampe. Det er vigtigt at vinde i Superligaen, det er selvfølgelig også vigtigt at vinde i pokalen. Hvilke tanker gør du da om det? Vi ser litt på den fysiske status etter i dag. Nå har vi jo ikke spilt veldig mange kamper så langt, så det blir jo liksom den første engelske uke, hvis du skal kalle det på, som de sier i Tyskland, på lang tid. Så vi får se hvordan det er. Noen står nok distansen bedre enn andre, men noen nye spillere blir det på banen, det er sikkert. Kan man bruge det her med, at det er en anden turnering, som et afbræk til ligesom at få renset luften og få prøvet noget andet af? Ja, nu tror jeg, jeg er veldig vant til FCK, at så fort det ikke kører, så kommer spørgsmålene hurtigt, og det er sådan, det skal være. Måske er lidt anderledes her, at det er mange unge kræfter, som prøver det for første gang, og på en måte være af de ledende spillerne på holdet i motgang, og det er fin læring, og jeg synes, at de takler det godt. Det er gode treninger, det er god stemning i gruppa, og vi jobber knallhardt, så det kommer til å snu. Så får vi håpe at vi allerede på onsdag kan vise oss fram fra en offensivt bedre side. Programmet presenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.